velkommen til del 3 av sosiale medier for deg som lager musikk. Og nå ser dere at jeg har laget en Instagram-konto til Asks band. Og for å komme i gang her, så tenkte jeg skulle gå gjennom noen funksjoner. Det første vi gjør er å gå inn på innstillinger, konto og bytt til profesjonell konto. Det dette gjør er at den kan koble seg sammen med Facebook-siden vår, og den gjør en del markedsføringsting og administrering lettere senere. Så hvis vi trykker på skaper og på kategori, så velger vi artist. Den kan vi godt vise på siden vår. Det velger du selv om du vil gjøre. Da trykker vi oss videre på rediger profil. Så trykker vi på profilinformasjon og side. Tilknytt eksisterende side. Og så finner vi siden vår ute her. Da kan vi se her at vi er tilknyttet Asks band siden vår på Facebook, og vi kan fortsette å tilrettelegge siden vår. Trykker på bytt profilbilde, da velger jeg fra bibliotek, og her har jeg allerede gjort klart bildet som er det samme som vi bruker på Facebook-siden vår. På navn så skriver jeg da inn Asks band. Merk at brukernavnet er Asks band i ett ord. Det er da det folk for eksempel etter hvis de skal tagge meg i en melding. Mens Asks band er det siden heter når folk går inn. Nettsted og biografi kan jeg legge inn her. Og på biografi så vil jeg for eksempel lagt ut nytt album ute nå. Og for eksempel link til albumet som nettsted. Allerede nå begynner vi å se at siden har form. Så da er vi klare til å begynne å sette opp Business Manager og annonser i neste video.